Hei, hei. I denne videoen får du spørsmål fra muntlig norskprøve om utdanning. Vi snakker om læring, erfaring og studievalg. Er det viktig at folk lærer noe nytt gjennom hele livet, og hvorfor? Ja, det er viktig at folk lærer noe nytt gjennom hele livet. Livslang læring bidrar til personlig vekst og utvikling. Det holder hjernen aktiv og sunn, og kan forbedre livskvaliteten. Det hjelper oss også med å tilpasse oss endringer i samfunnet og på arbeidsplassen. I en stadig mer globalisert verden er det viktig å fortsette å lære og utvikle seg for å holde tritt med endringer og nye teknologier. Hvilke fordeler og ulemper har en lang utdanning? Fordeler med lang utdanning inkluderer spesialisert kunnskap, økt karrieremuligheter og høyere inntektspotensial. Den kan også bidra til personlig utvikling, kritisk tenkning og bedre kommunikasjonsevner. Ulemper kan være høye skolepenger, mer tid brukt på studier fremfor å jobbe, og risikoen for overkvalifisering, noe som kan gjøre det vanskelig å få jobb i noen sektorer. I tillegg kan det være stressende og psykisk utfordrende. Hva er viktigere for suksess, utdanning eller erfaring? Hvorfor? Begge er viktige for suksess, men de tjener forskjellige formål. Utdanning gir grunnleggende kunnskap og ferdigheter, samt en forståelse av teoretiske konsepter. Erfaring, derimot, gir praktisk anvendelse av det man har lært, og utvikler problemløsningsferdigheter. Det kan være vanskelig å oppnå suksess uten en balanse mellom de to. Utdanning kan åpne dører, men erfaring hjelper med å navigere effektivt gjennom dem. Hvordan kan voksne lære seg nye ting gjennom livet? Voksne kan lære seg nye ting gjennom livet ved hjelp av forskjellige metoder. Dette kan inkludere formell utdanning som kurs og seminarer, selvstudier gjennom bøker og internett, praktisk erfaring og læring gjennom samtaler og diskusjoner. Læring er en livslang prosess, og det er aldri for sent å tilegne seg ny kunnskap eller ferdigheter. Det er viktig å være åpen for nye ideer, være nysgjerrig og være villig til å gjøre en innsats for å lære. Blir det noen gang for sent å ta utdanning? Nei, det er aldri for sent å ta utdanning. Mange mennesker velger å fortsette utdanningen sin i voksen alder, enten det er for å skifte karriere, forbedre jobbmulighetene, eller bare for personlig berikelse. I Norge er det mange utdanningsmuligheter for voksne, inkludert kveldskurs, nettstudier og deltidsstudier. Det er også økonomisk støtte tilgjengelig for voksne studenter. Alder bør aldri være en barriere for læring. Burde alle lære seg engelsk? Ja, jeg mener at alle burde lære seg engelsk. Engelsk er et globalt språk som brukes i mange internasjonale sammenhenger, både i forretningsverdenen og i vitenskapen. Dessuten kan det å kunne engelsk åpne opp for muligheter til å studere eller jobbe i utlandet. Det kan også gjøre det lettere å reise og forstå forskjellige kulturer. Selvfølgelig er det viktig å respektere og bevare vårt eget morsmål, men å lære engelsk kan gi mange fordeler. Bør man ta mer utdanning selv om man har fast jobb? Ja, det er fornuftig å fortsette med utdanning, selv om man har en fast jobb. Livslang læring er viktig i dagens raskt skiftende arbeidsmarked. Videreutdanning kan bidra til faglig og personlig utvikling, gi bedre jobbsikkerhet, øke lønnspotensialet og kan åpne opp for nye karrieremuligheter. Det kan også holde deg engasjert og motivert i jobben din. Så selv om du har en fast jobb, er det alltid verdt å vurdere ytterligere utdanning. Har det blitt for lett å få høyere utdanning? Det er debatt om hvorvidt det har blitt for lett å få høyere utdanning i Norge. På den ene siden er det positivt at flere mennesker får tilgang til utdanning, fordi det fremmer sosial mobilitet.
På den andre siden kan det hevdes at kvaliteten på utdanningen kan bli svekket hvis det er for lett å få innpass. Det er viktig å balansere tilgjengelighet og kvalitet, slik at høyere utdanning forblir verdifull. Hva er bra og dårlig med det norske utdanningssystemet? Det norske utdanningssystemet har flere sterke sider. Det er gratis, inkluderende og tilgjengelig for alle. Det legges vekt på kritisk tenkning, kreativitet og samarbeid. Utdanningssystemet er også godt tilpasset det moderne arbeidsmarkedet. Men det er også noen ulemper. Noen mener at det er for mye teori og for lite praksis i utdanningen. Andre kritiserer mangel på tilpasset opplæring for elever med spesielle behov. Dessuten kan det være utfordringer knyttet til store klasser og manglende ressurser i skolen. Hva er fordelene og ulempene ved å studere i utlandet? Fordelene med å studere i utlandet inkluderer muligheten til å oppleve en annen kultur, lære et nytt språk og utvide sin globale utsikt. Det kan også gi muligheter for nettverksbygging, som kan være nyttige i fremtidige karriere. Ulempene kan være hjemlengsel, kultursjokk og språkbarrierer. Det kan også være dyrt, avhengig av landet og programmet man velger. Andre potensielle ulemper kan være akademiske forskjeller og bekymringer om hvordan studier i utlandet vil passe inn i din grad i hjemlandet. Hva er forskjellene mellom skolesystemet i Norge og hjemlandet ditt? I Norge starter barna på grunnskolen når de er 6 år og går der i 10 år. Videregående opplæring varer i 3 år og er frivillig, men de fleste velger å ta det. I mitt hjemland starter barna på skolen når de er 7 år og går der i 9 år. Videregående opplæring varer i 4 år og er obligatorisk. I Norge er det mer fokus på praktisk læring og elevmedvirkning, mens i mitt hjemland er det mer fokus på teoretisk læring og lærerstyrt undervisning. Hva er viktig å tenke på når man skal velge utdanning? Det er viktig å tenke på flere ting når man skal velge utdanning. Først og fremst bør man velge noe man har interesse for, og som man kan tenkes å jobbe med i fremtiden. Det er også viktig å tenke på jobbmuligheter innenfor det aktuelle fagområdet. I tillegg bør man vurdere om utdanningen gir nødvendige kvalifikasjoner for den jobben man ønsker. Man bør også tenke på studiested, da det kan påvirke både studiehverdagen og fremtidige nettverk. Hva syns du om at høyere utdanning er gratis i Norge? Burde det kostet litt? Jeg syns det er fantastisk at høyere utdanning er gratis i Norge. Det gir alle muligheten til å forfølge sine akademiske mål, uavhengig av økonomisk status. Utdanning er en rettighet, ikke et privilegium, og det bør være tilgjengelig for alle. Jeg mener at det ikke burde koste litt, fordi dette kan være en barriere for noen studenter. Norge gjør det riktig ved å investere i utdannelsen til sine borgere. Hva syns du om privatskoler? Jeg har et balansert syn på privatskoler. Jeg mener at de kan tilby et høyere nivå av undervisning og mer individuell oppmerksomhet til studenter. Imidlertid kan de også bidra til sosial ulikhet, da de ofte er dyrere enn offentlige skoler. Så, selv om de kan være bra for noen elever, er de ikke nødvendigvis det beste alternativet for alle. Hvem bør betale for omskolering? Studenten, arbeidsplassen eller samfunnet? Omskolering er et viktig verktøy for å sikre at arbeidsstyrken forblir relevant og kompetent. Det ideelle ville være en kombinasjon av alle 3 aktørene. Studenter bør være villige til å investere i sin egen fremtid. Arbeidsgivere bør være villige til å investere i sine ansatte for å sikre deres relevans og konkurranseevne. Og samfunnet, representert ved myndighetene, bør også bidra. Omskolering kan nemlig bidra til å sikre en stabil og kompetent arbeidsstyrke, noe som er avgjørende for et lands økonomiske stabilitet og vekst.
Hvordan tror du foreldrenes utdanningsnivå påvirker barna? Jeg tror foreldrenes utdanningsnivå har en stor innvirkning på barna. Foreldre med høy utdanningsnivå kan gi barna sine et rikere læringsmiljø hjemme, og de kan også ha høyere forventninger til barnas akademiske prestasjoner. De kan også være mer i stand til å støtte barna sine med skolearbeid. Imidlertid betyr ikke dette nødvendigvis at barn med foreldre med lavere utdanningsnivå ikke kan lykkes. Det er mange faktorer som påvirker et barns utdanning og fremtidig suksess.